Multiplikasjonsregelen er den fjerde og siste hovedregelen som vi skal se på når det gjelder likninger. Og denne regelen finner du på side 82 i boka di, og ha gjerne boka oppe når du ser på gjennomgangen av eksempeloppgavene, slik at vi har det samme foran oss. Multiplikasjonsregelen, den sier også at du kan gjøre noe på begge sider av likninger. Du kan gjøre noe på både venstre og høyre side av likhetstegnet. Og det du kan gjøre her, det er at du kan multiplisere med det samme tallet på begge sider av en likning. Du kan altså gange på begge sider av likninger med det samme tallet, og likningen vil fortsatt være i balanse etter at du har gjort det. I gjennomgangen av multiplikasjonsregler begynner vi, som jeg har gjort i de foregående videoene, med å repetere reglene. Subtraksjonsregelen, vi kan subtrahere det samme tallet på begge sider av en likning. Addisjonsregelen, vi kan addere det samme tallet på begge sider av en likning. Flyttebytteregelen, du kan flytte et ledd fra den ene siden av likningen til den andre siden, dersom du samtidig bytter fortegnet. Og flyttebytteregelen er en kombinasjon av subtraksjons- og addisjonsregelen. Divisjonsregelen, vi kan dividere det samme tallet på begge sider av en likning. Og når vi bruker divisjonsregelen, så bruker vi et brøkstrek som deletegn. Multiplikasjonsregelen, det er den siste hovedregelen, og den sier at vi kan multiplisere med det samme tallet på begge sider av en likning. Og her ser dere at den typen regnestykke som vi må bruke multiplikasjonsregelen på, den er på en måte litt sånn det motsatte av subtraksjonsregelen. Så vi ser her at her har vi en x delt på 2, som er lik 3. Så vi har altså et slags delestykke her. Mens hvis vi sammenligner med divisjonsregelen, så hadde vi som utgangspunkt, hvis vi husker det, et gangestykke, altså 5 ganger x er lik 25, og da må vi dele på det tallet som står foran, for å få vekk 5-tallet, og x blir alene, og da må vi også dele på høyre side for å få riktig svar, og at likningen skal være i balanse. Her så har vi x delt på 2 er lik 3, og da må vi multiplisere denne for å få vekk 2. Og tallet vi multipliserer med, det er jo det tallet som det her er delt på. Så x delt på 2, da må vi multiplisere med 2 på begge sider av likningen for å få endelig svar, og for at likningen skal være i balanse. 319a, det finner du på side 82. 320c finner du også på side 82, og det samme gjelder for 322b. Her så regner det litt ved siden av hverandre, sånn at jeg bruker en sånn pil, fordi at det har litt dårlig plass. Du trenger ikke å bruke den pila, den bare markerer at jeg nå går i gang. Du regner disse ligningene under hverandre, sånn som du er vant med. Det første jeg her må gjøre, det er at jeg ganger med det tallet som det er delt på. Så da sier jeg 2 ganger der, og jeg ganger også her med 2. Og her ser dere at jeg ganger på forskjellige sider, men det gjør jo ingenting, fordi at faktorenes rekkefølge er likegyldig. Altså kan jeg gange på begge sider, og likevel få det samme. Så gjør jeg slik som jeg gjorde med divisjonsregelen, at jeg streker vekk, for å markere at jeg har tatt vekk det totallet. Så fortsetter jeg her borte med å si at x er lik 3 ganger 2, ja det blir 6. C. Her ser vi at x-en er delt på 3. Det betyr at da er vi nødt til å gange på venstre side med 3. Da må vi også gange med høyre side på 3.
Og så setter jeg opp denne her pila for å vise at regnestykket fortsetter her borte. Jeg ganger altså med 3, og jeg må gange med 3 her. Jeg streker ut 3-tallet, og da får jeg x er lik minus 3 ganger 3. Et negativt tall ganger et positivt tall, det gir et negativt svar. Og 3 ganger 3 det er jo 9, så da får vi minus 9 til svar der. I den siste så har vi x delt på 8. Det betyr at her må vi gange med 8 for å få vekk 8-tallet under. Da må vi gange med 8 på høyre side. Vi streker ut, og vi får x er lik minus 4, altså negativt tall ganger positivt tall, skal gi oss et negativt svar. 4 ganger 8 er 32, så det får vi minus 32.